Hei, i denne filmen har jeg tenkt å vise hvordan du kan bruke referanseverktøy i Word, sånn at det kan lette arbeidet med faglige tekster. Alle faglige tekster, når du refererer eller har lest en bok som du omformulerer eller har direkte sitat, må du vise til hvor du har hentet det. Og det kan være bøker, artikler og så videre. I Word så er det innebygd referanseverktøy. Du kan også benytte deg av EndNote, som er et mer avansert verktøy. Men Word sitt fungerer helt greit til enklere tekster. Det første vi må gjøre, det er å behandle kilder, altså registrere hva slags type kilder du har lest. Da trykker du på behandle kilder og får opp denne dialogboksen. Foreløpig er det veldig lite du kan se her, for vi har ikke registrert noen kilder enda. Og da må vi velge en ny kilde som her. Og her vil du måtte velge hva for en type kilde du har, eller skal registrere. Om det er da en bok, en del av bok, som vil si om du har lest et kapittel i en bok. Kanskje skrevet av noen andre enn hovedforfatterne. Artikler av forskjellige typer, og blant annet intervju og film og så videre. Så du må velge hva for en type kilde du skal registrere. Hvis jeg velger en bok, så må jeg da registrere hvem som har skrevet boka, og da er det alltid litt usikker om du skal skrive etternavn først eller fornavn først. Her ser du eksempel på hvordan du skal registrere det, men jeg anbefaler å gå på rediger, for her får du litt mer konkret hvordan det skal føres opp. Rediger. Og her står det etternavn, blant for eksempel Bølgan. Fornavn, Nina. Og mellomnavn hvis det finnes. Det skal jeg bare legge til denne her forfatteren. Er det flere forfattere, så kan du registrere det i samme vindu. Ok. Da ser du at det har kommet inn korrekt sånn som det skal være. Tittel må du også ha. For eksempel, vil du være med, så heng på. År. For når boka ble utgitt, by og utgiver. Hvis det er en forskjellig utgave, så ser du ikke det så veldig enkelt her, eller om det er en redaktør som, som er registrert. Men på denne her viser alle bibliografifelt, så vil du få opp flere mulige felt som du kan fylle inn. Her har du for eksempel redaktør, om det da er utgave, og så videre. Foreløpig så tar jeg bare helt enkelt sånn som jeg har skrevet inn. Da har jeg fått registrert en kilde. Som du ser så er det to dialogbokser her, eller to vinduer som det heter. Dette vinduet her vil være hovedbiblioteket ditt. Jo flere kilder du registrerer, jo lenger blir jo lista. Og denne her vil bli liggende neste gang du åpner et tomt dokument. Dette vinduet her er hva du får bruk for i dette dokumentet du står i. Det kan være forskjellig fra neste gang du åpner et tomt dokument, så da vil du kunne overføre det som du har bruk for i dette dokumentet. Det var å registrere en kilde. Og dette vinduet her, som det står, så er det forhåndsvisning ut fra APA-stilen, hvordan det vil se ut i teksten. Der, hvis du setter det inn i teksten, så vil det komme inn sånn som dette her. Og i litteraturlister så vil det se ut sånn som dette her, og det er korrekt ut fra APA-stilen.